Som sikkert de fleste vet i salen her, så har vi fartet rundt med band. Både her og både der. Og helst kanskje der. Og heldigvis så har jeg faktisk trommeslageren i gamle Fernando sittende i salen og gomler i seg kake her nå. Du verden. Skal du holde tale nå? Eller skal du opp på stolen og kysse? Sånn som de gjør i bryllup. Nå eter han mer kake. Harry var nok ikke med på den turen vi hadde til Fosnavåg. For da var vi en duo. Og spilte ut på Neptun. Og i Fosnavågen, det vet du også, Harry, at der var det nachspiel. Uansett hvor du snudde og vende på det, så skulle du hjem til en eller annen ut på kvelden. Nå er jeg litt så gammel at vi har, på seg vi er glad vi har normal avføring. Dette var jo en kveld, der var det en som hadde bedt til nachspiel, og alt var i skjønnestorten, og vi skulle hjem til han, og dere vet hvor det er ute i Våge. Det er ikke så rent enkelt. Her hadde fyren rett og slett stoppt av. Det var sporløs forsvunnet, så var det kvinnfolk som sa, ja, men vi kan bare gå bort og gå inn, det går helt sikkert bra. Så det var en 10-12 stykker da, så ruslet bort til han og fyren, det var ikke så langt unna Neptun. Arne var med og Harry. Sjefen selv. Ja, du vet ikke hva han er da. Uten at jeg skal utdype det noe mer da. Vi kommer bort og tar i dørklinka. Låst. Så sier hun samme kvinnfolk, ja, men hvor er det heit? Vi får gå opp på verandaen, og så får vi ta oss inn den veien. Og vi hele gjengen stormer opp på trappa og inn på verandaen, og gardinen var ifrå. Her ligger altså fyren mitt på gulvet med en dame. For åpa scene. Etter hvert så oppdager jo fyren at han hadde fått publikum. Han var ikke skåren for tungebandet, for han bare hoppet av, og så kom han bort, og så åpnet han veranda døra, og så sa han, velkommen til Kanal Plus.